Hei, jeg heter Ruben, og jeg går på Bildøy Bibelskole. Og jeg lurer på, hvor skal du begynne dersom du vil søke Gud? Det bibelske og det kristne svaret er Jesus Kristus. Det er han du må begynne med dersom du vil søke Gud. Uten Kristus er det ingen kristendom. Kristus er senteret i kristendommen. Og da blir det store spørsmålet, var Jesus, snekkeren fra Nasaret, den han sa han var? Var Jesus Guds sønn? Jeg husker første gangen jeg leste gjennom evangeliene, Matteus, Markus, Lukas og Johannes, så tenkte jeg, wow, Jesus er ganske selvsentrert. Jeg tror ikke jeg hadde helt riktig idé, men Jesus lærer veldig mye om seg selv. Når vi leser Bibelen, så sier Jesus masse om seg selv. Opp gjennom tidene, så har religiøse ledere, de hevder å vite hva som er sannhet, men så har de pekt vekk fra seg selv. Der er sannheten, eller gjør det, og du vil finne sannheten. Men Jesus, han sa, jeg er sannheten. Her er sannheten, sa Jesus. Det lærte Jesus om seg selv. Og ikke bare det. Men Jesus sier også, jeg er livets brød. Jeg er verdens lys. Jeg er livet og oppstandelsen. Det er noen av eksemplene på hva Jesus lærer om seg selv. Og det er ganske store ting å hevde om seg selv. Og ikke bare det, men kanskje du har et merke til at Jesus kaller seg selv for menneskesønn. Og det er en messiastittel ifra det gamle testamentet, ifra Daniels bok. Jesus trodde han var messias. Det trodde han om seg selv. Og så ser vi også at Jesus gir krav på å ha en sånn tett forbindelse med Gud som sin far. I Johannes 10:30 så sier Jesus, jeg og Faderen er ett. Og Jesus sier også at den som tror på han, tror på Gud. Den som ser han, ser Gud. Den som kjenner han, kjenner Gud. Og ikke bare det, men Jesus sa også at han gjorde eller kunne gjøre ting som bare Gud kan gjøre. Han sa for eksempel at han hadde makt på jorden til å tilgi synd. Han sa at han kunne gi liv. Han sa han lærte sannheten. Og han sa at han skulle komme igjen og dømme verden. Og så ser vi også på Jesu liv når han vandrer her på jorda, så gjorde han flere under, mirakel eller tegn. Han vekket opp døde. Han mettet 5000 mennesker med 5 brød og 2 fisker. Han gikk på vattnet, helbredet lamme, gjorde blinde sjående. Og dette er ting som vi ikke bare kan ta ut av Bibelen. Og vi kan ikke si at Jesus, han var bare en stor morallærer, men han var ikke Gud. Altså, vi må holde fast på hele Bibelen. Vi kan ikke bare ta ut noen ting. Og jeg tror at Jesus var den han sa han var. Jeg tror Jesus er liv og oppstandelsen. Jeg tror han er verdens lys. Jeg tror han er sannheten. Og jeg har lyst til å utfordre deg til å granske hva Jesus sier om seg selv i Bibelen. Og jeg tror du vil bli overrasket. For Jesus, han er den han sier han er. Vi preikes.